Welcome to the second reel. Glad that you could make it. Hope your flick was fear. It's not what we expected. But you punch above your weight, and you're stronger than you look. And the ending's not the same. They changed it from the book. I'm the boy from the bubble gum. I can or cause you pain. If words could kill, I'd spell out your name. It's time to kill the king. It's written in the scripture. See what tomorrow Lars og Olavus, mine damer og herrer. Du, jeg så at du datt ut, men du tok deg inn igjen. Og det med at man glemmer tekst, det får bare være. Stemmen din er der, du har den gode klangen, og jeg synes du klarte deg veldig bra på tross av det, virkelig. Dere var tydelig bundet i dag, begge to, på forskjellig vis, liksom, men begge bare preget av å være bundet, og så hører man glimt av hvordan dere er når dere ikke er det imellom. Og da er det mye fint, altså. Jeg synes at Lars har en ekstrem varme i stemmen sin. Og det er en låt som krever formidling på et høyt nivå, og rytmikk på et høyt nivå. Og det er en låt man ikke kjenner, så jeg kan forstå at det skjer. Olavus, du har en formidlingsevne som jeg mener er ekstraordinær. Og til tross for at du ikke er helt i ditt rette element i den låta, eller ikke er like godt kjent med den, så klarer du fortsatt å være troverdig i den, og leve deg inn i den. Og det synes jeg er ekstremt bra. Tusen takk. Lena, ja. Det er du som har valget. Hvem tar du med deg videre til knockout? Olavus eller Lars? Bare så det er sagt, så det at du glemmer litt tekst har ingenting med... Det er liksom ikke det. Men det er et eller annet med den formidlingsevna til Olavus som bare griper meg så voldsomt. Og du klarer å holde igjen der du skal holde igjen, og dra på der du skal dra på. Og så ja, Olavus, jeg er veldig deg i dag. Olavus er med videre til knockout.